Hei og velkommen til denne statusoppdateringen. August var en vanskelig måned i de globale aksjemarkedene. og Det gjenspeiles også i resultatene. Skagen Global, KonTiki og Vekst underpresterte i forhold til sine referanseindekser. Mens det globale eiendomsfondet Skagen M2 gjorde det bedre enn sin indeks. Og Ser vi på avkastningen hittil i år, så ligger Skagen Global og Kantiki litt etter sine referanseindekser, mens de to øvrige aksjefondene ligger foran. Vi går over til rentefondene. August var vanskelig i de globale obligasjonsmarkedene også, men Skagen Tellus holdt stand og presterte på linje med referanseindeksen. Pengemarkedsfondene våre de fortsatte jevnt og trutt oppover. Hvis vi ser på rentefondene hittil i år, så ligger samtlige foran sine referanseindekser. Nå skal vi se på hvordan aksjemarkedene presterte i august. Latinamerikanske markeder topper listen, og vi ser at Brasil og Mexico hadde en god måned. Nederst på listen finner vi, ikke overraskende, Ukraina, Russland og Pakistan. Årsaken til bunnplasseringen er i stor grad den pågående politiske uroen i disse landene. Aksjeinvestorenes appetitt på vekstmarkedsaksjer den fortsatte. I august ble det investert 10,8 milliarder amerikanske dollar i vekstmarkedene. Og til Investorene har investorene trukket ut 6,9 milliarder dollar fra de utviklede markedene i samme periode. Og denne Utviklingen viser at investorene har en økende tiltro til vekstmarkedene, både pga. politiske reformer og et betydelig stemningsskifte siden i vår. Vi beveger oss over til de selskapene som har bidratt positivt og negativt til fondenes avkastning i august. For Skagen Global var det den brasilianske banken Banrisul som var den beste bidragsyteren. Aksjekursen steg 36 målt i lokal valuta. Brasil preges av et ønske om endring og en mer markedsvennlig kandidat kan vinne presidentvalget i oktober. På den andre siden av listen så finner vi Samsung Electronics som den største negative bidragsyteren. Aksjekursen falt 5% i lokal valuta da selskapet kunngjorde svake resultater i andre kvartal. Og Det betyr en nedjustering av forventningene for 2014. Det var Sul som toppet vinnerlisten til Skagen Kontiki også. På andreplass finner vi indiske Mahindra og Mahindra, som presenterte gode resultater for første kvartal. På den negative siden finner vi nok en bilprodusent. Hundai kunngjorde svake salgstall for august, både pga. sommerferieavvikling og en delvis streik. Flyselskapet Norwegian viste positive trafikktall i juli med en vekst på 17 det siste året. Og det var nok til å gjøre selskapet til vinneren i Skagen Vekst sin portefølje i august. Og også her var det Samsung Electronics som var største negative bidragsyter. Så til slutt. Ananda Development var beste bidragsyter for Skagen M2 etter å ha overrasket positivt med både salg og inntjening. Og I tillegg delte selskapet ut et overraskende utbytte. På den negative siden så finner vi Lexington Realty Trust, men fallet i aksjekursen her kobles ikke til noen spesielle begivenheter i selskapet. Vi går raskt videre til noe av det som har skjedd i porteføljene i august. Det var en rolig måned med få nykommere i fondene. Den tyske motorprodusenten Deutz kom inn i porteføljen til Skagen Global i august. Aksjekursen har vært svak i det siste pga. dårlig ordreinngang i andre kvartal. Og vi forventer at effektivisering og nye produkter vil bedre dette. Skagen Global solgte seg ut av cruiserederiet RCL, og siden fondet først kjøpte seg inn i RCL i 2012, så har kursen steget solid. Vi anser nå at selskapet ikke lenger er undervurdert, og bestemte derfor for å ta gevinst og gå ut av selskapet. For Skagen M2 kom Obroy Realty inn i porteføljen. Den indiske eiendomsutvikleren satser på eksklusive boliger og kommersielle prosjekter. Selskapet har kvalitetseiendommer i det ettertraktede Mumbai-området. Har en sterk merkevare og sunn finansiering med flere kommende nye prosjekter. Det var høydepunktene i august. Husk at du kan lese de fulle statusrapportene for alle våre fond på nettsidene våre. Der finner du mye annen nyttig informasjon også. Takk for at du så på.